Da skal vi prøve oss på å tegne denne tegningen her i Solid Edge. Få inn litt symbol og starte med programmet, og så kjører vi på draft. Og da vil jeg klikke på draften og endre til et A4-ark og ta vekk Show Background. Trykker vi på Fit, så får vi opp hele arket. Og da kan vi bare bruke Rectangle by Center, så tegner vi enkelt inn noen sånne. Sånn, og da skulle vi ha noen sveissymbol på. De finner vi her oppe. Veltsymbol. Kjører vi reset på den. Og her finner vi typesymbol. Og her var det yieldsveis. Og ei overflate konveks. Skal vi ha inn, da står det belt size, da skal vi ha inn A5 på den. Og så skal vi ha inn lengden, 50. Og samme onde, 50 der. Og det er samme type en sveissymbol. A5. Svarer vi OK på den. Slik. Så skal det inn noe overflatesymbol. De finner vi der. Og vi tar den vekk. Der skal det være et først et symbol som bare viser ikke tillatt å fjerne materialet. Leie i linja nede, så vi får da symbolet opp. Bare velte linja her oppe. Vatta litt. Så legger vi inn da symbolet her også. Kommer opp igjen og får inn et nytt overflate symbol. Nå skal vi ha et som freser både opp og nede. Skal det stå fresast. Og R-A-10. R-A-5 som øvre nedre grenseverdi. Legger han bare sånn siden han har vært så trangt da. Legger man her også. Slik, så må man inn og lage en sånn halv kilsveis på en annen tegning. Ta med. Symbol der også. Da er det et sveissymbol. Vi resetter den. Og da var det halv kilsveis. Finn med den der. Og så kjører vi A10. Og den skulle være 200 lang.
sveissymbolene skal ikke stå nede, for det er jo bare overflatesymboler. Skal tegne dem opp for en kilsveis også. Det er ikke nøyaktigere med dreng her, men så skal vi legge inn sveissymboler. Da finner vi den på da. Resett den. Ta med kilsveis. Så er det, hvis den har behov for montering, så ligger det her nede. Og da har du hele veien rundt, hvis det skal være behov for. Det skulle være et tilleggssymbol. Og så skulle det være A8 i A-mål. Ok. Flat igjen. Da må jeg rekke disse. Da skal stå R15, da må jeg endre den til det. Og da skal være en valgfri horisontal. Velte den et tak, sånn. Det er fortsatt feil der. Den jeg ville ha. Sånn. Og så skal vi ha et grunnsymbol som forteller alt på tegningen. Maskin, horisontal.
Voilà, ferdig.